Hvordan kan vi forstå alvorlig psykisk lidelse, og hvordan har forståelsen endret seg over tid? Når vi møter et menneske med en alvorlig psykisk lidelse, så møter vi noe vi ikke forstår. Det kan være uforståelig oppførsel, uforståelige tanker eller uforståelige følelsesreaksjoner. Det er noe som ikke gir mening eller forvirrer oss. Det at noe er uforståelig er i seg selv truende. Vi må prøve å finne en mening i galskapen. Det har menneskene forsøkt siden tidenes morgen. Det at mennesker blir uforståelige, betyr at de ikke følger de normer vi har. Det skjer sosiale normbrudd. Uakseptabel oppførsel som å gå naken ut om natta, krenke andre, eller overøse dem med følelser. Dermed blir det et moment at min opplevelse av ditt normbrudd er med å bestemme hvorledes din tilstand blir forstått. Alvorlige psykiske lidelser har sosial betydning. Alvorlige psykiske lidelser kan mye lettere enn somatiske sykdommer forstås som sosiale kategorier. Dette åpner dessverre for en stigmatisering av mennesker med psykiske lidelser. Det er viktig å ha med seg at det å forstå psykiske lidelser som sykdom kun er én måte mennesker har forstått de psykiske lidelsene på. Så hva skjer med oss i møte med det uforståelige eller med normbruddet? Den mest nærliggende reaksjonen er å ville skyve det fra seg eller stenge det ute. Utestengning fra fellesskapet og innestengning var løsningen i middelalderens Europa, og også videre. De gale var låst inne på en gård på en av gårdene i bygda, eller så var det dollhus i mange av de større byene. De psykisk syke var fordømt av både Gud og menneskene. På mange måter kan vi si at asylene og de psykiatriske sykehus fungerte som oppbevaringsplasser for de utstøtte. Steder der de utstøtte skulle leve sine liv. En nær venn av meg levde til han var godt voksen før han fikk høre at han hadde en levende farmor. Hun levde på psykiatrisk sykehus uten at barnebarna fikk vite det. Mange av oss lurer på om noen av de boligene som tilbys mennesker med alvorlige psykiske lidelser er mini-institusjoner som fortsatt fungerer utstøtende og stigmatiserende. Hovedregelen i samfunnet når det gjelder de tyngste rusmisbrukerne, er vel fortsatt utstøtelse. Og fengselet representerer også en utstøtelsesmekanisme. Mange med alvorlige psykiske lidelser befinner seg i forvaring i fengsel. Men vi mennesker har også en annen sterk driv. Vi vil forstå. Det er viktig for oss å gi ting mening. Vi vil skjønne det som er uforståelig for oss. Og det er ganske utålelig for oss å mangle begreper og teorier om det som er uforståelig. Vi vil skape mening, også der den er vanskelig å finne. Utallige svar er skapt opp gjennom vår historie for å forklare hva psykiske lidelser er. Og vi må innse at vi fortsatt har langt igjen til vi forstår alvorlige psykiske lidelser fullt ut. Kanskje er det sider vi aldri helt kan forstå. Den forståelsen vi har av psykiske lidelser vil prege de spørsmål vi stiller for å forstå lidelsen. Og den vil prege våre forsøk på å finne riktig behandling for lidelsen. Tenker vi at den er en medfødt livslang lidelse? Eller tenker vi at traumer eller overgrep har skapt lidelsen? Eller tenker vi at den skyldes en kjemisk ubalanse i hjernen? Eller skyldes lidelsen at personen lever under ulevelige sosiale forhold? Min påstand er at i våre tjenestetilbud er noen forståelsesformer som får for stor plass. Før de vitenskapelige forklaringene var religiøs fortolkning den vanligste.
Psykiske lidelser var en straff fra Gud for egne, eller kanskje fedrenes synder. Eller at personen var besatt av djevelen eller andre onde ånder. Psykiatriske sykdommer ble oppfattet som besettelse eller straff for synd. Så sent som ut på 1900-tallet ble ungdom truet med galskap hvis de onanerte. Forsøk på djevelutdriving har vi opplevd frem til vår tid. I noen kulturer har symptomer på alvorlig psykisk lidelse blitt tolket som tegn fra Gud, eller at personen er hellig. Muligens er tungetale, som fortsatt praktiseres i noen menigheter, en rest av dette. Disse forståelsesformene kan fortsatt være levende i oss og bidra til mer stigma enn det som er nødvendig. Når vi møter mennesker med annen kulturell bakgrunn enn vår, kan trosinnslag være enda sterkere i deres forståelse av psykiske lidelser. Opplysningstiden med ny humanisme kom på slutten av 1700-tallet. Kvekeren William Tuke startet med moral treatment, noe som kan høres ut som et gufs fra fortiden, men tanken var at de gale er mennesker som deg og meg, og de kan bli bedre gjennom å bli behandlet med respekt og gitt muligheter for sunn aktivitet. Moralsk behandling var en tilnærming til mental lidelse basert på human, psykososial omsorg og så noe moralsk disiplin. Det er ting som tyder på at moralsk behandling hadde gode resultater. Mye av denne humanistiske tradisjonen har vi ønsket å komme tilbake til i dagens psykiske helsevern. En kan si at denne humanistiske tradisjonen fikk en renessanse i Italia på 70-tallet, og denne ble igjen en stor inspirasjon for de som arbeidet med stortingsmelding 25. Selv om den er fra 1996, er den enda gyldig politikk for psykisk helsevern i Norge. Det ligger lite spesifikke årsaksforklaringer i den humanistiske tradisjonen. Mest er det en tro på at de som har fått en alvorlig psykisk lidelse, ikke er grunnleggende forskjellig fra andre, og at de vil bli bedre hvis de behandles med respekt og gis gode livsbetingelser og tilpasset støtte. Omtrent samtidig med dette kom tanken om at alvorlige psykiske lidelser var sykdommer som skulle behandles. Det ble bygget sykehus. Jeg tror ikke vi skal undervurdere at det å flytte galskapen inn i sykdommens verden også var et humanistisk skritt. Over porten på det første psykiatriske sykehus står det «Frihet, likhet og brorskap». Det var en vilje til å forholde seg til mennesker med alvorlige sinnslidelser som mennesker, om enn som syke mennesker. Lenker ble fjernet. At det gjennom den psykiatriske historien har vært fremmet årsaksforklaringer og tilbudt behandling som nå fremstår som helt uforståelig, kan delvis forklares med at psykiatrien stadig strevde med å finne behandling for de som ikke ble bedre. Den andre faktoren var at de psykiatriske sykehus ble overbefolket. Det ble mye uro og nødvendig tvang i sykehusene. Det ble en utvikling der psykiatrien gjorde mennesker som led mindre som andre mennesker. Endringene fra å være besatt, fordømt og utstøtt til å bli syk fortjente en human behandling var et fremskritt. Men når behandlingen ikke førte frem, var det lett å tenke at sykdommen var en medfødt eller genetisk lidelse en ikke kunne hjelpe. Det har vært gjort mye genetisk forskning, og det er ikke tvil om at gener spiller roller i flere av de alvorlige psykiske lidelsene, men det er ikke funnet enkeltgener eller klare sammenstillinger av gener som kan forklare de alvorlige psykiske lidelsene. Dessverre kan vi møte pasienter som har fått høre at de har en livslang lidelse og må bruke medisiner resten av livet. Noe av resignasjonen i feltet har handlet om tanken
på den genetiske determinismen. Når en gikk ut over den genetiske hypotesen, var det hjernen som ble ansett som syk og måtte behandles medisinsk. Først insulin og så elektrosjokk, ECT. Det ble mye brukt i en lang periode. Virkningsmekanismen for ECT var ikke og er ikke kjent, men det gav effekt på hjernen og lidelsen. Når en så slik effekt på noen pasienter, ble ECT brukt på nesten alle pasientene på det psykiatriske sykehus. ECT har en liten nisje i dag også, men helst bare der det må betraktes som nødverge. Og det har effekt, men vi er usikre på bivirkningene. I dag fremstår lobotomi som totalt forkastelig, men legen Moniz ble gitt Nobelprisen for dette i 1949, tross alt i min levetid. Minst 2500 pasienter ble rammet i Norge. Når man skar over de hvite nervefibrene mellom pannelappen og mellomhjernen, ville det syke viskes ut, og ledelsen overtas av den friske hjernen. Den friske del av pasientens hjerne, forklarte en norsk psykiater så sent som i 1960. Premisset er at galskap skyldes sykdom i hjernen, og at en operasjon kan helbrede den lidende. Også etter at lobotomien sluttet, var det hjernen som ble den viktigste plass for de psykiske lidelsene i medisinen. Det å bruke medikamenter for å lindre psykiske plager er kjent gjennom århundrene. Jevnfør for eksempel at Freud hadde stor tro på kokain i en periode. Ulike dempende medikamenter har vært brukt i århundrer. Så på 1950-tallet, ved en tilfeldighet ble klorpromazin oppdaget. Psykofarmaka gjorde pasientene mye roligere på de overfylte sykehusene. Men det er gode grunner til å spørre om pasientene ble så mye bedre. Den viktigste hypotesen var at alvorlig psykisk lidelse skyldtes kjemisk ubalanse i hjernen. Hypotesen gav et skinn av vitenskapelig forklaring, ble brukt i årtier, men har knapt vitenskapelig belegg. De fleste fagfolk vil være enige om at psykofarmaka er nyttig, og det har skjedd mye etter at klorpromazinen ble utviklet. Og for noen kan de være livsviktig, men det har vært et stort overforbruk, ofte med mange medikamenter samtidig, og med altfor mange bivirkninger, til dels svært skadelig. Bivirkningene har ført til mye motstand mot medisiner hos mange pasienter. Et forhold som psykiatere og andre fagfolk kan anklages for, er at når det har kommet en ny behandlingsmetode som har hatt effekt, så har den blitt brukt for mye. Lobotomi burde aldri vært tillatt, men ECT har en liten nisje, og medisiner ble brukt på for svake indikasjoner, og ofte mange medisiner samtidig. Dette, at en har satset så sterkt på en medisinsk forståelse, og at medisiner var løsningen, har nedfelt seg i behandlingsstrukturen. Jeg vil hevde at dagens akuttpsykiatri bygger på forutsetningen om at det er medisiner som på kort tid skal dempe symptomene, også psykosesymptomer, slik at folk raskt kan skrives ut. Dette går ikke alltid, men omløpshastigheten er stor på avdelingene, og psykologiske og sosiale tiltak blir det liten tid til. Det er underliggende å tenke på at når jeg først møtte psykiatrien, var det nesten umulig å bli utskrevet. I dag er det nesten umulig å få plass. Det er min påstand at når det gikk så tregt med å få helseforetakene til å utvikle medisinfri tilbud, så handlet ikke dette bare om manglende forskningsevidens, men vel så mye at det utfordrer den medisinske tankegangen. Over til psykologiske forklaringsmodeller. Det er naturlig å starte med Freud. Han er svært interessant fordi han hadde to motsatte årsaksforklaringer når det gjelder psykiske lidelser. Først trodde han at hans pasienter hadde vært utsatt for overgrep,
stort sett seksuelle overgrep, men senere flyttet han utviklingen av psykiske lidelser inn i det enkelte individ, gjennom å postulere indre konflikter, vesentlig ubevisste, som årsak til psykiske lidelser. Psykoanalysen oppnådde stor popularitet, og den ble forsøkt som behandling for mennesker med alvorlige psykiske lidelser. I min generasjon hadde alle psykologer og de fleste andre som var interessert i feltet lest Hannah Greens «Jeg lovet deg aldri en rosenhave». Om en intensiv psykoanalytisk behandling av en pasient som led av schizofreni. Det var stor behandlingsoptimisme knyttet til den psykoanalytiske behandling, men den har ikke slått til. Igjen ser vi at en behandlingsmåte ble forsøkt på mange pasienter med tynt vitenskapelig grunnlag, men jeg vil hevde at dagens betydelig endrede psykoanalytiske behandling absolutt har sin plass i feltet, gitt de rette indikasjonene. De siste årene har det vært en betydelig dreining tilbake til traume, overgrepet som årsak til alvorlige psykiske lidelser. En finner stadig mer ut om hvilke skader traumebelastninger har medført i hjerneutvikling og i psykologisk utvikling. Og her må det også bemerkes at vi har fått et mer optimistisk syn på hjernens muligheter for utvikling gjennom livet. Mange belastninger i barndommen, overgrep, neglekt, fysisk vold og så videre, gir ofte plager senere i livet. Dess flere belastninger, dess flere og mer alvorlige plager. Dette er overbevisende dokumentert i den kjente ACE-studien, Adverse Childhood Experiences. Men belastningene kan ikke forklare hvorfor noen tar livet sitt. Noen får alvorlige psykiske lidelser, noen blir rusmisbrukere, noen kriminelle, og noen får alvorlig somatisk sykdom, og noen kommer tilsynelatende gjennom svære belastninger uten å bli skadet av det. Det har vært sagt at en god barndom varer hele livet. En risikerer også at en dårlig barndom varer hele livet. I dag snakker vi om fire ulike reaksjonsmønstre på fare. Når mennesker er utsatt for fare, akkurat som når dyr er utsatt for det, er det typiske fysiologiske og psykologiske mekanismer som trer i kraft. Fight, flight, freeze, submit. På norsk, slåss, flykte, fryse eller underkaste seg. Mange symptomer på psykiske lidelser vil jeg hevde er videreutvikling av disse grunnleggende reaksjoner. Altså at den psykiske lidelsen startet som en normal reaksjon på en spesiell og opplevd farlig situasjon, og så utviklet disse reaksjonene seg fra å være forståelige og rimelige reaksjoner på unormale situasjoner, til å bli symptomer eller personlighetstrekk som blir tiltagende uhensiktsmessig. I utgangspunktet var det forsøk på å tilpasse seg en situasjon som var unormal. Et annet kunnskapsområde er utviklet ved å studere tilknytningsstrategier hos barn under ulike betingelser. Trygg, unnvikende, ambivalent og desorganisert tilknytning. Vi ønsker at barn skal ha en trygg tilknytning, men når en har en barndom med vold, overgrep eller annen omsorgssvikt, vil dette også påvirke tilknytningsstrategiene hos barn, og strategiene tas med inn i voksenlivet. Ved å se på kombinasjoner av videreutviklede farereaksjoner og tilknytningsstrategier, kan en gi mening til mange symptomer på psykiske lidelser. Men dette gir ikke spesifikke årsaksforklaringer i streng medisinsk forstand. Som et bidrag til forståelsen av de alvorlige psykiske lidelsene, må vi si noe om selve. Høytstående dyr har bevissthet, men som mennesker har vi også selvbevissthet. For å ha dette trenger vi språket. Jeg har en opplevelse av å være en konstant og sammenhengende person. Realiteten er at vi er mer splittet enn vi tenker.
Vi må ha et indre mangfold for å ha en meningsfull samtale med oss selv. Litt som Donald med en engel på den ene skulderen og en djevel på den andre. Donald må finne ut hvem av dem han skal høre på. Vi er mangfoldige, men vi trenger en indre instans som gir sammenheng og mening i opplevelsene våre. Et selv. Ved ekstreme belastninger kan selvet bryte sammen. Hvis du ikke får sove på mer enn en uke, begynner du å hallusinere. Psykosen kan forstås som et selvsammenbrudd. En er ikke lenger splittet, men splintret. Så kan symptomene gi seg ulike utslag, men realitetsbristen tilsier at cellet ikke klarer å holde sammen, syntetisere personens opplevelser. Nærmere en psykotisk tilstand, men med et tilsynelatende fungerende selv, vil vi finne ulike dissosiative tilstander. Noe av meg oppleves som ikke meg, eller det er noe av meg som jeg overhodet ikke har kontakt med. Historien om personer med et utall av personligheter er det grunn til å tvile på. Men at vi kan ha ulike indre deler som i liten grad er med i min indre kommunikasjon, og som jeg opplever som ikke meg, møter vi stadig i psykoterapeutisk behandling. Det er ofte forbundet med dyp skam og skyldfølelse. Når vi har blitt overbelastet av traumer eller andre uutholdelige hendelser, skaper det en grunnleggende utrygghet i oss. Ofte er utryggheten skapt av de som skulle gi oss trygghet. De nærmeste kan være de farligste. Altså finnes det ingen trygge steder. I den grad dette er faktiske sannheter for noen av oss, vil det trenges tid og stabilitet i relasjonene for å bearbeide en slik skade. Kan vi si at dette blir ivaretatt i dagens hjelpeapparat? Det er min påstand at det kan være lang avstand mellom den forståelsen vi har og det tilbudet vi er i stand til å gi. Ofte som et fastsatt antall timer ved et DPS. Over har jeg beskrevet noen psykologiske forklaringsmodeller. Dette er bare noen av de måter en psykologisk kan forstå ulike sider av psykiske lidelser, deres årsaker og de vedlikeholdende faktorene på, og hva som gir god behandling. Vi har for eksempel modellene som ligger bak kognitiv og metakognitiv terapi, og en mengde andre terapeutiske modeller som det ikke er tid til å gå inn på her. Jeg burde også hatt med læringsteori, og jeg burde snakket mer om hvor viktig eksponering er i behandling av mange lidelser, men det får være til en annen gang. I denne oppramsing av psykologiske mekanismer vil vi kunne gi mening til mange av de ulike psykiske problemene vi ser hos mennesker med alvorlige psykiske lidelser, men vi må også ha med en helt annen klasse problemer. Fattigdom, dårlig boforhold, arbeidsløshet, å leve i isolasjon og bli utsatt for mobbing øker sannsynligheten for psykisk sykdom. I dag er det til min vurdering for lite oppmerksomhet på livsbetingelsene menneskene har. Det grunnleggende må være på plass. Mellom psykiske lidelser og sosiale forhold er det ikke enkle årsaker. Men vi kan snakke om økte sannsynligheter. Vi kan ikke slutte fra gruppenivå til enkeltindivider. Det er ingen tvil om at det å bli arbeidsløs fører til at flere blir deprimerte. Men det går ikke an å si at arbeidsløshet fører til depresjon. Tilsvarende er alvorlige psykiske lidelser mer vanlig i den fattigste delen av befolkningen, men mange fattige får ikke alvorlig psykisk lidelse. En måte å tenke om sosiale og psykologiske belastninger på er å bruke stress-sårbarhetsmodellen. At vi er genetisk og psykologisk ulike utrustet, og at belastninger dermed vil slå ut forskjellig for oss. Noe som kan være en liten belastning for en person, kan utløse en alvorlig krise for en annen. Dette gir mulighet både for å se på belastninger og de individuelle forhold. Og en nærmer seg behovet
for flerperspektivtenkning. Det er helt klart for meg at vi både i vårt strev etter å forstå alvorlige psykiske lidelser, og i vårt arbeid med å hjelpe mennesker som strever med lidelsen, må ha med oss et biologisk-medisinsk, et psykologisk og et sosialt perspektiv. Alle perspektivene kan være med å belyse faktorer som er medvirkende årsaker, vedlikeholdende faktorer og mulige bidrag til bedre liv. Vi må ha med at vår forståelse av de ulike symptomene og lidelsene er skapt i en kulturell kontekst. Vi må ha med oss kulturell åpenhet inn i møte med det enkelte individ. Psykisk sykdom er ikke det samme for alle mennesker. Meningen med min kunnskap som fagperson er at jeg skal kunne være der som hjelper, og jeg må kunne forene min forståelse med brukerens forståelse. Når psykiatrien, den kliniske psykologien eller sosialvitenskapen skal utvikle kunnskap, må de bruke sine vitenskapelige metoder for å etablere denne. Gjennom forskning kan vi klare å etablere sannsynligheter og hypoteser. Vi kan etablere kunnskap både gjennom den medisinske, psykologiske og sosialvitenskapelige forskning. Men når vi starter hjelpearbeidet, må vi begynne med å møte brukeren med hans eller hennes forståelse. Da er vi tilbake til Kierkegaards gamle utsagn. At man, når man i sannhet skal lykkes enn at føre et menneske hen til et bestemt sted, først og fremst må passe på at finne ham der han er, og begynne der. Han eller hun kommer med sin egen forståelse av hva som feiler dem. De har sine skript og sine mer eller mindre tradisjonsbundne forklaringsmodeller, bundet av den kultur de er en del av, og kanskje i tillegg har de sin helt egen forståelse av hva som feiler dem. Når en som hjelper skal forstå psykiske lidelser, må det handle om å møte enkeltindividet med stor grad av åpenhet, og så undersøke på en bred måte hvilke forhold som har bidratt til utvikling av lidelsen, og hvilke faktor som bidrar til at lidelsen opprettholdes, og å utvikle forståelsen av hva som må være til hjelp for pasienten. Og dette må gjøres sammen med pasienten. Hvis psykiske lidelser handler mye om vanlige mennesker som har opplevd uvanlige situasjoner, vil det være spesifikke forhold som blir viktige å forstå. Men kanskje dette kan understreke for oss at det vi vet om mennesker kan være enda viktigere enn hva vi vet om sykdom. Vi vet mye om hva som er gode betingelser for at mennesker skal ha det bra, skal utvikle seg og trives, ha gode sosiale rammer, ha trygghet i livet, ha gode relasjoner. Det er forutsetninger for en god personlig utvikling og læring av nye ferdigheter. Og dette gjelder alle mennesker. Svært ofte tror jeg vi legger for lite vekt på den forståelsen. Det er streben etter å etablere slike livsbetingelser som i grunnlag for recovery-tenkning. Bidrar de rammene vi tilbyr hjelp innen til at vi skaper gode utviklingsbetingelser? Jeg tror psykisk helsevern ofte faller igjennom hvis den skal måles på slike dimensjoner, og mye av det som tilbys i kommunene. I vårt effektive behandlingssystem med stort press på inntak, og til dels byråkratiserende pakkeforløp, blir det vanskelig å få tid til bearbeiding av traumer og alle de følgeresultater disse har gitt i form av indre avspaltning, skam og skyld. Når vi er i tett samarbeid med den som lider, og de pårørende får mulighet til å bidra, kan vi komme til mange og ulike tiltak. Kanskje det beste er å bidra til at familien får bedre bolig eller bedre økonomi, eller et nytt miljø. Kanskje er hjelp til å lære grunnleggende livsferdigheter viktigst. Kanskje det er medisiner som kan dempe den svære aktivering som skaper store søvnproblemer og andre symptomer. Kanskje er det kognitiv terapi
for å endre tenkemåter som opprettholder lidelsen? Eller er det psykoedukasjon som kan hjelpe? Kanskje er det langvarig psykoterapi for å bearbeide grunnleggende utrygghet etter langvarige traumebelastning. Ofte vil det være mange ulike tiltak som bør gjennomføres i et lengre behandlingsforløp. Jeg håper fremtiden kan gi plass til et mangfold av forståelsesformer og kunnskapselementer, og at vi kan ha med oss disse inn i et godt samarbeid med pasient og pårørende. Ingen behandlere kan forvalte bredden i tiltak, og det betyr at ulike fagfolk i ulike tjenester må klare å samarbeide på en helt annen måte enn i dag. Da må vi være trygge nok i vår fagforståelse, slik at vi går ut av skyttergravene og samarbeider til beste for brukeren sammen med brukeren. Mitt viktigste budskap er at vi må ha respekt for hvor komplisert dette feltet er, og at vi samtidig nå har nok kunnskap til at svært mange som lider kan få et bedre liv. Takk for meg.